hvis jeg skal på skiferie i Norge, så drar jeg gjerne til Norefjell. Det er en plass jeg trives veldig, veldig godt. Norefjell er en populær skidestinasjon for mange nordmenn. Her finner du 14 skiheiser og 26 alpinløyper som er perfekte for både ski og snowboard. Bakkene er kjempefine, og så liker jeg veldig godt at det er ganske nærme Oslo, der jeg bor. Bruker litt over halvannen time. Og så får du vært på fjellet, og det synes jeg er litt godt av og til, å komme seg vekk fra storbyen. Norefjell ligger sentralt i Buskerud, omtrent halvannen time med bil fra Oslo. Du kan også ta busslinjen Norefjellekspressen på under 2 timer. Det er jo et lite sentrum nede i Noresund, men du trenger ikke stort mer enn skibakkene som er der. Og så er det gode restauranter rundt omkring, og en veldig hyggelig kafeteria. Det er god atmosfære på Norefjell, så der trives jeg godt. Norefjell skisenter holder sesongåpent fra november til april hvert år, avhengig av føreforhold. Liker du utfordringer, har skisenteret også 2 terrengparker med både rails og hopp. Midt i bakken ligger Norefjell ski og spa, med 244 rom og 161 leiligheter å by på, og med nedfarter til alpinløypa rett utenfor døra. Du kan også bo omringet av flott natur på Soli Gjestegård, hvor du finner 60 hjemmekoselige rom i ulike størrelser. Alt fra enkeltrom til familierom.